Ska vi se, Hilde Slottnes. Du sa, eller har du fått sagt det, nå har jeg fått snakket med dig på telefon, om detta med prioriteringer, VEA eller Åkra først. Hva var det du og dere i SV mente om det? Nei, vi mener jo at Åkra ska prioriteres først med ny skole. Men så er vi jo, vil vi jo samtidig prioritere at VEA blir rehabilitert. Og at de får en ny gymsal. Ja, for dere mener at VEA trenger ikke nye skole? Vi mener at VEA i hvert fall på noen tidspunkt, så vil en rehabilitering kunne være det som trengs. Er jo nesten like gammel og knoven den. Ja, den er så. Men likevel altså, så er det Åkra som brenner mest. Vi tenker at Åkra trenger det mest. Ja. Mm. Hva sier du til noen av samme spørsmålet, Kjell og Berkeli Håberg? Vi har vel sagt det sånn at vi ønsker å prioritere de skolene som er eksisterende og som har et akutt behov, og der mener vi at både Åkra og VEA kommer inn, og så er vi vel egentlig mer innstilt på å skyve på Kollnes, fordi vi mener at argumentene for at plassen til Kollnes her, det er vekst på Kollnes, og det å prioritere vekst i ett område framför ett område där det bor folk som inte har en skicklig skola, det är inte med en i. Så visst det ska skyvas i det hela tatt, så menar med att det då må en dessvärre skyva där. Det är vårt syn på det. Ja. Vi må se på totaltallet skoleklasser eller skoleplasser på Åkra og hvor mange elever det per nå. Jeg husker ikke helt, Alf Magne, om det var du som viste deg tallene tidligere, men i alle fall, hvis det stemmer, så er det sånn at det er 794 grunnskoleelever på Åkra i dag, og 995 skoleplasser. Altså, det er 200 flere skoleplasser enn det er elever. Er det grunnen da, i tilfelle til at dere ikke vil nødvendigvis vil erstatte en skole med en skole i denne sammenheng? For det er 200 ledige plasser. Vi ønsker ikke å rive opp elever og klasser ifra hverandre. Men hvis det ikke er mulig å drive skole på Åkra skole, så må vi se på mulighetene nå i en akutt situasjon og flytte eventuelt elever eller klasser hvis det kan hjelpe til for å få dette på plass. Men der er det, i det vedtaket som ble gjort i fjor, så ligger det en ordre, om man kaller det bestilling, til administrasjonen, hvor de har bedt om at de sammen med FAU og skoleledelsen på Åkra skal finne den beste løsningen for eleverne der. Og der forstår jeg det sånn at det har i hvert fall startet, og noe er blitt fullført om med avbøtende tiltak for å gjøre det tryggere, blant annet med ny rømningsvei fra toppetasjen. Jeg tror den er ferdigstilt i den uteområdet der borte nå. Der er i ferd med å redde seg noen nye toaletter. Men skolen er ikke god nok, men vi er nødt til å lage en prioritering, og da har vi valgt å prioritere VEA framfor Åkra. Tor Asle Grønningen, jeg tror ikke du har fått sagt synet til Senterpartiet på denne saken her. Åkra skole, hvor fort må det gjøres noe i forhold til VEA og så videre? Nei, først vil jeg jo si at innlederen her, han trekte jo i tvil disse prognosene, og det for elevutviklingen. Og det er en av hovedgrunnene til at i hvert fall vi har vært med å prioritere sånn som vi har gjort. Innlederen trekte jo i tvil prognosene for deg vest på veien her, og hvor fruktbarheten denne, hørtes ut som det var dårlig fruktbarhet. Vi som er politikere, igjen er fra andre plasser av kommunen, vi kan jo ikke gå og banke på dørene og spørre hva planer de har. Og derfor så må vi jo på en måte legge til grunn det som er lagt for oss, og vi har helt klart prioritert VEA på grunn av skolen er sprengt allerede, og på Åkra er jo den totale antallet elevplasser, det er nok. Men jeg vil skynde meg å si, nå var jeg jo med på befaring, jeg har aldri før vært inne på Åkra skole, jeg har heller aldri vært på VEA skole. Det var jo ikke vanskelig å se at det trengte å gjøre noe, det var trångt, det var kummerligt, men det var jo likevel en charmerende bygg, og det var jo orden, og det var struktur, og jeg kan i hvert fall nå rekne med, han vil jo ha lovnader og hva årstall er. Jeg kommer ikke til å si noe årstall, det gjør jeg ikke. Men det som jeg kan love, det er i hvert fall at vi skal være med og se om det går an å flytte på dette fremover. Sånn at det var jo sagt 2028, og det høres jo skrekkelig lenge ut, men prioriteringsrekkefølgen er jo gjort utifra det at vi har styringsverktøy for økonomien. Vi har jo en hele kommune å holde økonomien i orden på, og men når han ber om lovnad på et årstall, nei, det får han ikke av meg, men jeg skal være med og dra det rette veien. Ok, jeg hadde tenkt å dra gjennom den der leksen der litt senere, men vi tar den nå, siden du tjuvstartet den. Rødt først da.
Hvis dere får viljen deres, altså, hvor tid står Åkra skole klar, og hvordan skal det finansieres? Jeg har ikke nok programfestet årstall på det, men at det må være mye før 2031, det er vi veldig enige om. Finansiering, så er det noe sånn at skoler finansierer en jevnt over med låneopptak. Og der skal han jo si det at Karmøy kommune har et ganske lavt låneopptak per innbygger i forhold til andre sammenlignbare kommuner. Men så er det mange skoler som skal bygges også? Det har en, men jeg tror ikke at den skal være så negativ som en har vært frem til nå. Så det er vårt svar på det, at må en, så må en. Og det er jo ikke sånn at det kommer en masse penger om 10 år. Altså, en kan jo skyve på ting inn i evigheten, fordi at det passer ikke akkurat nå. Men det eneste som skjer da er jo at det blir dyrere og dyrere på sikt. Hilde Slottnes, samme spørsmål til deg. SV, hvis dere har hatt flertall i Karmøy, hvor tid hadde den skolen kommet da? Da hadde den nok kommet ganske fort, for det er jo det SV ønsker. Men i hvert fall så har SV foreslått at allerede nå i 2019, sant, så skal det inn i planer i budsjettet, og allerede fra neste år, 2020, oppstart av. Men hva tiden blir ferdig? Det har ikke med... Men litt av finansieringen her da, at dere bygger ikke nye skoler på VEA, dere bare bygger ut, og dermed skal det... Ja, da tenker man at det vil økonomisk kunne gå rundt, rett og slett. Venstre, samme spørsmålstilling? Ja. Nå har vi gått for å prioritere VEA-vågen skole. Så snart den er finansiert, og vi kan begynne å tenke på Åkra, så må jo den være neste. Akkurat årstall, det er vanskelig for meg å si. Da må jeg stille meg bak Esper hans svar. Grinau? Bare kommentere litt. SV vil ha gratis SFO, og de vil ha gratis leksehjelp i 1 time hver dag på alle eleverne. Noe som alene skal belaste driftsbudsjettet med 80 millioner i året. Større lån til Rødt. Ja, vi kan låne mer, men da må vi ta ned drift. Vi har sykehjem som skal bygges. Vi skal bygge 100 sykehjemsplasser i kommunen i løpet av de 8 neste årene. Helse og omsorg sprikker så det holder året til år. Sannsynligvis må vi legge driftsbudsjettet 50 millioner opp neste år. Eneste jeg kan si er at for meg så kommer Åkra skole definitivt før et kulturhus. Ja, vi kan jo ta en håndsopprekning på det. Er det sånn at Åkra skole kommer før et kulturhus for samtlige? Eller hvem står kulturhus høyest her, for så er det sånt enklere? Jeg våger faktisk si det i denne forsamlingen. Jarle Nilsen. Arbeiderpartiet vil fortsette arbeidet som allerede har startet. Det var etter vårt initiativ at vi fikk sette av midler og gjort oppkjøp av eiendommene for 50 millioner kroner. Jeg har vært hjemme og ikke flere av de som har solgt eiendommene sine og vært med å forhandle på kveldstid. Det var etter vårt initiativ at vi fikk gjort vedtak om reguleringsplan. Det var etter vårt initiativ at vi også har fått finansiert oppstart av dette prosjektet i våre budsjetter uten at vi har fått flertall for det. Og vi har, som jeg nevnte, stemt for Åkra skole så fort som overhovedet mulig i utvalg, i formannskap og i kommunestyret. Og vi har i vårt partiprogram for perioden 2019-2023 skrevet helt tydelig på side 8 at vi skal prioritere denne skolen. Jeg skal garantere at de representantene som Arbeiderpartiet får inn i kommunestyret står bak den lovnaden, og så snart vi får 23 stemmer eller mer i kommunestyret, så skal vi starte arbeidet, og da går det 3,5 til 4 år før vi flytter inn. Så vi er klar, og vi er utålmodige. En kort replikk på det. Skal du gjøre noe med strukturen? Skal du prioritere Åkra da, før vi er Åkra? Nei, det er Kopparøy. Ja, ja. Vi skal prioritere de skolene som må bygges på ny. Det er 2 skoler i dag som er over 100 år gamle, som vi begge har vært sitt på. Det er VEA og Åkra. Vi skal gjøre alt vi kan for å bygge begge de skolene så fort som overhovedet mulig. Og så sier Rødt her at de vil skyve på skoler. Det er jo ikke det denne debatten går på. Det gjelder jo å fremskynde prosjekten her og få fingeren ut, at man kan få realisert ting som burde være klar for flere 10 år siden. Det er det denne debatten går på. Når det gjelder økonomien oppi dette, så sa Gård at dette skal betales over driftsbudsjettet. Det skal det ikke. Dette skal lånefinansieres. Og vi har et handlingsrom hvor vi har muligheten til å kunne bygge disse skolene. Og de tingene som er lovpålagt, som kommunene skal drive, det er blant annet skole, så det er prioritert. Ok. Når vi endelig har fått et par damer i panel her, det er store mangel på det i Karmøy, så skal vi få oro. Du hadde fingeren oppe etter det. Ja,
så jeg trenger ikke skyve på noen skole. Jeg, hvis det er sånn at Jarle Nilsen har tenkt å bygge alle tre, så er vi gjerne med på det. Og så vil jeg jo gjerne si til Grindhaug at når det gjelder det med kommuneøkonomi, så sitter jo han da plutselig, eller hans parti er regjering som underfinansierer kommunene grovt. Og det er jo årsaken til at eldreomsorgen er i den situasjonen okay, som den er i. Og da, ja, men altså, ja. Når du spør om hvor skal vi ta pengene fra, så skal vi ta dem fra å bedre kommuneøkonomien. Vi må bare få ta denne runden nå. Jeg kom til Gård nå. Ja, jeg må først si til Jarle Nilsen at jeg vet hva jeg sa, men jeg vet ikke helt hva du hørte. Det er to forskjellige ting. Nei, de har det på film. Ja, det er fint. Åkra skole gir jo dagens standard som blir brukt mot sykehjemmet i Skudenes et helt nytt innhold. Og det er jo den totale pengebruken i denne kommunen som er veldig interessant. Når han sier til oss at vi er åpne for forhandlinger alle veier, min dør står på vidt gap, så er det ofte sånn at hvis storebror og lillebror krangler, så er det storebroren som må si til lillebroren, du, jeg tok litt feil der. Og i denne sammenhengen så sitter altså storebroren med klubber og har ansvar for at ting går. Og per dato, 4 år, Jarle Nilsen, så har du aldri ringt, eller din gruppefører ringt til meg som gruppefører i Høyre, og spurt, skal vi forhandle om noe for å bli felles enige? Men du kan bekrefte at jeg har ringt til deg, og jeg har ringt til Andersen, og jeg har ringt ganske mye oftere til... Ok, bare for å spørre om det, Jarle Nilsen, hvorfor har du aldri tatt kontakt med Tor Kristian Gård, noe han savner tydeligvis? Nå er det storebroren som snakker. Jeg har diskutert dette med Gård i møter, og han er opptatt av at dette skal være en OPS-løsning. Han er mest mulig interessert i at det er det private som skal tjene penger på Åkra skole. Vi er opptatt av innhold for eleverne våre og for våre ansatte. Vi vil bruke de store pengene på de store oppgavene, og det er blant annet å tilrettelegge for denne skolen. I Karmøy-politikken så synes det jo nå ganske sånn vanskelig å få et flertall ut fra de siste meningsmålingene. Noen foreslår at bør gjerne ikke Arbeiderpartiet og Høyre stikke hovene sammen, men ingenting tyder på det ut fra den kjemien dere to har. Jeg må få svare på den. Om et par veker så kan det jo hende det blir skiftet i klubb, og jeg kan love deg at jeg skal ringe til alle gruppeførende for å bli enige om hvordan de skal gjøre ting. Men svar på spørsmålet, tilbake til utgangspunktet, Åkra skulle, hvor tid står han ferdige, hvis dere forstyrer dette? Du bryter meg av i resonemanget, og jeg sier det er det samme argumentet som Jarle Nilsen bruker til Haugesund kommune, som gjør at vi roter oss inn i et IKS-utgift med å bygge en brandstasjon som blir 30-35% dyrere hvis vi skal bygge den. Det blir en drift som ligger på 2-siffra millionbeløp. Og sier til Haugesund kommune, vi dør, står vi åpen, men vi samarbeider med 9 kommuner, men den nest største kommunen er altså ikke med. Og der er det penger å hente når det gjelder finansiering. Så har jeg aldri sagt at vi skal bygge skolen over drift. Det som kan gå over drift, det er hvis du leaser den, så går den på drift, og det vet vi godt. Ja, men må du svare på hvor tid skal Åkra skole stå ferdig? Det kommer for oss, så er det ikke noe poeng at vi skal gi penger til private. For oss er det å drifte denne kommunen som er drifte en hver annen bedrift, og sørger for at de private tjener minst mulig penger, sånn at det går best mulig med innbyggerne med å forvalte pengene. Og hvis du vil ha et årstall, ja, hvis vi kommer til makt og får tilstrekkelig flertall, 2023, og det er altså 3 år før Jarle Nilsen har satt av budsjettmessige penger til utredning. Det har han satt i 2026, 5 millioner kroner, så det er der den starter på det som ligger nå. Kort replikk før Rune Midtun får ordet her. Ja, når han snakker om investeringsbudsjettet, så er jo det lagt etter et vedtak i kommunestyret, hvor nettopp går har vært med trenert og utsett denne saken. Så hadde vårt forslag, som vi fikk 14 stemmer på, hadde det blitt vedtatt, så hadde skolearbeidet vært i gang allerede. Så det er en klar misforståelse. Og så snakker du om å ringe til hverandre. Det har vi gjort flere ganger. Jeg har både ringt til Bars, og jeg har ringt til deg med ulike saker, blant annet skolesakene. Men så har vi også hatt flere heldagsmøter hvor gruppelederne har vært invitert. Og der har de fleste gruppelederne vært til stede, men ikke alle. Ja. Du har rett av nummeret, sånn tror jeg. Ja, jeg kan slå av meg en gang, men det stemmer seg, jeg sier. Han har ringt tilbake når jeg ringte. Rune Midtun, hvis Fremskrittspartiet skulle bestemme, hvor kjapt får Åkrabuen viljen sin da, eller de som har soknet til Åkra skole? Nei, moro.
Nei, altså, først til Rødt vil jeg bare si det at kommunene går så det suser. Det har aldri vært bedre i kommuneøkonomien, så det er fjas å si det at, at det er underfinansiert og at det er så elendig med dagens regjering. Ja, men nå har du hatt dokker. Ja, og jeg mener det så fort som mulig. Og det, å sette et årsall, så først må du få dette her i gang, og så få bestilt og ordnet og tilrettelagt og, og omregulert og, til det formålet du skal. Men jeg ser ikke grunn til at det skal drøye, for det er kommunen som ligger med vedtak og skal godkjenne og dette. Og når det gjelder økonomien og dette, så er det, når jeg hører Tor Christian her, så snakker om modulbygg og konsulenter, så virker det som han har tatt ut fra papiret mitt her. Men i alle fall, kommunen bruker alt for mye penger. Så finansiering på, ja, du har den ekstra rekningen på IKS nå, det, som vi snakker om, og så har du administrasjon og økonomistyring i kommunen. Vi mener det at det er enkelte ting som kan konkurranseutsettes i kommunen for å få det mer effektivt innen driften, smartere drift. Og det er mye penger å spare på det. Og jeg snakker ikke om å spare i helse og omsorg, hvis noen som lurer på det, men det er administrasjon og økonomistyring generelt. Ja, og skolen skal altså stå ferdig? Ja, det bør ikke gå mer enn 2-3 år før på en måte du er på gang med et eller annet fornuftig. Så. Per Magnus Mannes, dere i Karmøy-Listo er jo på en måte blitt den nye jokeren i Karmøy-politikken. Hvordan står dere her, og hvor kjapt vil ting skje hvis dere får innflytelse? Jo, nå har jeg en høy med historie å by på, for vi er jo blanke ark, stort sett hele gjengen. Vi tenker skoler, okra, vea. Vi tenker felles prosjektering på begge to. Det vil vi faktisk spare penger på. Vi bygger det på likt. Prosjekterer de på likt, og bygger de på likt, så sant det lar seg gjøre. Er det aktuelt med OPS, altså offentlig-privat samarbeid for dere? Jeg tenker helst ikke. Jeg tenker vi har penger i kommunen, og vi bør kunne klare det. Vi er faktisk villige til å strekke lånestrikken, som han sa. Det er 45% som er vedtatt per i dag, men dette her gjelder unger, og det gjelder folk som jobber på skole. Det bør det gå an å strekke, for det er skoler som er på som en investering, og det bør vi eie selv. Mm. Arne Frekkenstad, nå har du hørt hva de har sagt her. Hva din umiddelbare kommentar? Jeg tror ikke jeg kan si akkurat hva jeg tenker, for det er så mye vas at det er jo halvveis... Ja, hva er det du reagerer på? Nei, det er jo hoppe etter frem og spredt. Det er jo lite konkrete ting. Altså, her er det viktig å også levere resultater. Du må fortelle hva du har lyst til å gjøre. Det er jo synsing og vasing og plutselig rikspolitikk. Poenget her, vi trenger en skole nå, og så dette at VEA og Okra, slåsting med VEA og kinder, altså, begge skolene må bygges, og de må bygges nå. Og hvis det er penger, så er det jo enkelt, så det kan jo ikke være penger. Og da må det jo bygges med OPS da. Og når det er sagt, Jarle, jeg vet du har prøvd sånn halvhjertet og fått dette til, men du har vært i posisjon, og så taper du kampene internt, fordi KrF stopper jo beslutninger og går mot deg og med Tor Christian, og så stopper ting. Men de styrer jo i lag med deg, Jarle. Men Alf Magne, du dolker jo han Jarle i ryggen i beslutninger. Ja, og dere skal egentlig styre i lag. Dette må jeg i alle fall få snakke på. Jeg får svare på. Alf Magne Grenau, er det du som egentlig styrer hele greia her og setter crossfot på Jarle Nilsen? Dette er bare tull, og det kan helt sikkert Jarle skrive under på. Vi har en god tone i samarbeidet. Men det handler om realisme. Det handler om økonomien. Vi har lagt på oss i rammer hvordan mye vi kan lånefinansiere. Jeg er helt oppriktig når jeg sier at jeg vil bygge Okra skole så fort det lar seg gjøre. Men jeg er helt klar på at vi skal ha opp og gå sykehjemmene som har vedtatt. Vi skal opp og gå skole i Kopparvik. Vi skal opp og gå VEA skole. Og så kommer Okra skole deretter. Og det kommer i alle fall før kulturhus. Arne, jeg må spørre deg. Det er jo et hav av kvalitetsforskjell når vi ser hva for eksempel eleverne på Torvestad har av fasiliteter på skolen, og hva ungene på Okra skole må finne seg i. Er det et slags klasseskille i Karmøy-skolen nå? Ja, det er det jo. Helt klart. Og den nye skolen i Kopervik, de har jo en fra før av sin nye, nå har de to. Og nå skal VAO få en ny, og det fortjener de. Men det er viktig å forstå at behovet på Okra er minst like stort som på VEA. Jeg hadde ikke tenkt å ta den ballen, vet ikke om jeg skal heller, men det er gru med ting som faktisk er alldeles mye verre på Okra enn på VEA. Hvis du sjekker uteareal, innareal, læringsplass,
av- og påstigning. De har egen tasenløype, de har fotballbane, de har ballbinge. De har en... Jeg klarer ikke heller meg likevel. Det er en høy med ting som de har som er alldeles mye bedre, selv om deres ord er drit. Midtun, du ville si noe? Ja, altså, når jeg hører han på Arne her nå, så, så er det klart, du forstår jo at alle er enige med deg, sant? Nei, det forstår jeg ikke. Nei, men når du snakker, så snakker du om at det bare er fjas og latterliggjør og samme kassuren som blir sagt. Og så tenker jeg, hvis vi skal oppnå noe, så må vi i alle fall spille litt på lag. Og da må du se på hva de forskjellige sier. Vi legger i hvert fall til rette for at hvis det eneste løsning, hvis de andre ikke vil, så mener vi at et offentlig-privat samarbeid er på en måte en av en løsning. Vi har også gått og sagt at lånefinansiering, formen vil låne. Men hva mer vil du høre? Hva vil du si? Altså, disse, nei, da må jeg få si det samme som du sier. Stem på deg som sier noe, så får dere se hva dere stoler på. Sant? Nå har dere sett hvem som styrer. Dere hører hva de sier, dere vet lovnader og sånt. Her er vi. Vi har sagt hva vi mener. Hva mer vil du høre? Jeg ville ha en dato i dag, og jeg ville høre hvordan de skulle finansiere det, og hvordan de skulle realisere. Er det reelt å si neste år? Det er klart at vi må ta 2-3 år frem før du kan se en ferdigstillelse for det. Nå satt jeg nettopp og sa det, og så sier du at fortsatt er fjas. Du har ikke sagt et årstall du til meg. Nei, 2-3 år kan du sa på det. Jeg tror ikke det kommer så mye mer fruktbart ut av den litte der. Per Magnus Mannes, et av problemene for Åkra skole i dag, det er at tallene på elever har gått litt ned på vestsiden av Riksveien. Mm. Men du mener at mange av partiene og politikerne er for defensive når de hele tiden snakker om befolkningsnedgang vest for veien? Ja, jeg har litt tanker om... hvis jeg skulle kjøpt meg hus og vært i etableringsfasen i dag, så hadde ikke jeg sett huset opp på den siden av veien når jeg vet skolen er sånn, og det ikke skjer noe. Så det blir sånn selvforsterkende greier? Jeg tror hvis og når den skolen kommer opp som ny, så vil antallet elever vokse på den siden av veien nå. Det er jeg helt sikker på. Jarle Nilsen. Jeg støtter mye av det som Mannes snakker om her, og så kan jeg jo bekrefte at de siste 10 årene så har jo kommunen vår vokset i 2 soner. Den ene zonen det er på fastlandskarmøy, helst nord i Kolnes, Eidsjø og Skreområdet. Og så er det da på vestsiden av Karmøy i Åkraområdet. Der har det vært tilvekst med innbyggere, det har vært tilvekst med handel og næring, og jeg har tro på fremtiden at vi har et høyere elevtal enn det de pessimistiske prognosene legger opp til. Og hvis vi ikke får et øke i elevtalet, så betyr ikke det at Åkra skole er god nok. Og her snakker vi voldsomt om hva tid skolen skal stå ferdig. Jeg synes at det er en fallitt, for dette prosjektet var igangsatt. Vi har kjøpt tomt, vi har regulert, og så er det blitt stoppet. Og det er det som er mitt ønske, at vi skal komme i gang med noe, for da vet jeg at det blir ferdig. Og en vanlig fremdrift på en skole med plass til 200-250 elever, det vil byggetid være 18 måneder, eller kanskje 24 måneder at det blir 2 år. Så der er vi godt i gang med å få dette prosjektet på trappen igjen, men da må man få et flertall i kommunestyret som stemmer i forhold til det de sier i paneldebatter. Og det er det vi må få til. Jeg vil ikke slippe helt tak i det der med bosettingsmønster. Hvis omkjøringsveien blir realisert, vil den også virke negativt for en ny skole på Åkra, i og med at denne markagrensen kryper østover mot veien, og fremtidig boligbygging vil skje den veien, slik at det blir enda færre på vestsiden av Riksveien? Nei, altså, omkjøringsveien den har jo i seg ulike formål, blant annet at vi skal sikre både trafikksikkerhet og fremdrift i trafikken. Og nå skal det jo bli enda mer attraktivt å etablere seg i Åkra-området. Ja, men da vil den etablere seg på østsiden av veien, opp gjennom mot veien, der det blir mer boligbygging. Åkra har gode fasiliteter og charmerende miljøer både øst forbi og vest forbi fylkesveien, og det vil jo også ha når omkjøringsveien kommer. Så jeg er helt trygg på at vi vil også i fremtiden se en vekst i denne delen av kommunen, og at det vil være et øket elevtall også i fremtiden. Hvis mannen er så god. Ja. Jeg sier når veien kommer, for den kommer. Da vil jo det bli best sannsynlig bygging øst og nordover på langs den veien, altså nærmere Sævlandsområdet. Det betyr det enda mer trøbbel for Åkra skole? Nei, det betyr ikke trøbbel for Åkra skole, men det blir ikke overbelastet på Åkra på grunn av den veien, og ikke, i hvert fall ikke på østre siden av Åkra. Det blir helst litt lenger nord, tenker jeg.
Och som sagt, blir det mindre trafik i Åkra centrum så vill det bli mer populärt att bosätta sig i Åkra centrum. God. Det kommer, hallå, det kommer att byggas längs med sjön både här och både där. Och när man ser en lite större skolekrets så vill det göra att det har inte så mycket att säga om du går lite upp och ner in i kvartalen, för det är att strukturen är större, så det vill jävna sig ut. Så när en lag en större skolekrets så betyder inte det något för vår progression av Åkra skola. Det en må se på det är att binda Åkra i samen och se till att det kommer en undergång eller övergång på den vägens allerede där. Enten omkörningsvägen kommer eller inte. För sånt som vi har det nu så är det inte greit. Och det må jag också ses i samen med de flotta idrottshallarna som kommer. Unga ska öva där, så den undergång och övergång må ju komma. Och hvis vi får till en större skolekrets i alla, så är vi klar med att det är din stridighet som stoppar detta, inte något annat. Rune Midtun. Det säger sig själv att hvis omkörningsvägen kommer så blir fokus i mellan Åkra och Sävland. Och det där, när du ser på arealplanläggningen, så är det där de kommer till att utveckla. Varför inte bara öppna upp, börja med det som är fälles för ja och nej sier, det är snack om trafiksäkerheten på Åkra, för det är det som är det viktigaste. Öppna upp interna vägar på Åkra och gör det trafiksäkrande, för det är en del av packen om vägen kommer eller inte, så ska i alla fall den delen görs. Varför inte börja med det? Varför inte börja för länge sedan? Och det har med utveckling av Coop Extra här och allt tillsammans. Hade de börjat med en plats i alla fall, istället för att sitta och vänta på en utmark, tänker jag. Och den Bonnbyen, det är något som har varit snackat om i många år. Så jag tror att det vill slå negativt ut för tanke på Åkra eller skolpåkra. Ett lite temaskifte här. Arne Falkenstad, på Sør-Åland och i Kvalavåg så har de startat privatskolor när ting har gått emot. Och de har gjort det med en viss succé, verkar det som i alla fall. Är det ett reellt alternativ här på Åkra och det? Ja. Hur långt är det eventuellt kommit i planerna där? Nej, det är dialog med intressenter på privatskolor idag. Inte har hört det du har hört ikväll, har det blivit förstärkare önskar om att göra något helt annat alla privatskolor, eller hur tänker du nu? Nej, det må jag diskutera med resten av gängen lite. Först, men jag tänker att detta hörs ut så bra ut. Det var egentligen mer lovnader i 2015 än det är akkurat nu. Så detta är ju våldsamt skuffande. Som jag uppfattade min mening, och jag är rädd för att man måste göra det själv. Men eventuellt med privatskola eller friskola, så det väl hette friskola, ja, det är korrekt. Ja, lite enklare att säga privatskola, vet alla vad det drejer sig om. I alla fall föräldrarna, hur är stämningen där för eventuellt att laga en privatskola? Nej, man hade ett möte hvor flertalet bestämde att man skulle utreda möjligheten för att se på det. Så det har man fått mandat för och det har man gjort, och den jobben har man gjort noga med. Primärt så önskar ju mesteparten av föräldrarna självsagt att ha en offentlig ägt kommun av Karmøy. Alltså det är det med önske. Om önskan ska komma fort. Men med fort så snackar jag 2024. La de bli färdiga med Kåparvik. Och så kunde Åkra och Vea gått i parallell. Så som Per Magnus säger, det hade ju varit helt topp. Och så hade jag sett våldsom pris på hvis det Arbeiderpartiet och Høyre, de to svære, tunge bærerne i all politik i Norge, både lokalt och nationalt, faktiskt snakte bære i samen och kom fram till några goda lösningar till skolan. För det är mycket förnuftigt på bägge sidor. Nu har Arbeiderpartiet prövt, och nu är jag ju mer där att kanske vi ska la Høyre få pröva. I salen här så kom det ju fram tidigt att det är många föräldrar som sitter här. Upp med hånden, dock har föräldrar så vill vurdert privat skola. Det är en god gäng det, Jarle. Frykter du när det är så pass en rättighet i kommunen här att det vill ske? Det är ju någon privatskolor ifrån för i Karmøy, och det är ju ingen av dig som har varit till politisk behandling. Det är ju föräldragrupper som har tagit ansvar och infritt kraven i loven och fått etablerat en privatskola med den pedagogiken och det livssynet som de måste önska. Men då likar du inte? Nej, jag är ju överbevist om att det bästa tillbudet, det är ju fällskola där hela människan blir önskad välkommen,
der alle er gode nok og store nok til å kunne gå, og der vi skal utvikle hverandre i samarbeid, både når det gjelder fagligt og menneskeligt. Så jeg er overbevist om at det er det beste, og det er det som er vår store motivasjon også i denne saken til å kjempe gjennom, at vi skal bygge en ny, toppmodern og funksjonell felles skole på en tomt som allerede er ervervet. Men da nytter det ikke med 14 stemmer i kommunestyret, da må man minst 23. Midtun. Nå er det bevist at, offentlig-privat samarbeid er noe som fungerer gyselig godt. Det gir et bedre mangfold og et mye bedre tilbud. Foreldre er fornøyde, lærere er fornøyde, det er andre, altså ansatte generelt om det er innen helseomsorg. Alle er fornøyde. Sykefravare går ned. Altså, det er så mye positivt rundt dette. Og de driver mye smartere. Sånn at et offentlig-privat samarbeid er bra ting, men når det gjelder skolepokker, så mener jeg at, og vi har sagt at lånefinansiering er løsningen, og dette må prioriteres, så hvorfor det ikke skal komme på plass, det forstår vi. Ok, eleverne er fornøyde, foreldrene er fornøyde. Hvorfor er dere også redde for da SV, at det eventuelt kan bli privatskole? Jeg tenker jo at det er kjempebra at det kan finansieres. Man må liksom tenke på det først, det går an å finansiere det. Og så tenker jeg på det at vi faktisk er folk alle sammen. Vi kommer fra forskjellige plasser. Mesteparten av oss sitter her. Vi har vokst opp i en skole hvor alle gikk. Og vi har nabolag, sant, som er veldig varierte på Karmøy nå. Og da er det sånn at du går sammen med både om foreldrene dine, samboere, om de er skilte, om de er gifte, hva slags økonomi de har. Altså uansett så møtes en, om en har et kristent livssyn, om en ikke har det, så har en mulighet for å møtes i en fellesskole. Bli kjent, og det er kjempeviktig for alt vi gjør sammen fremover. Så jeg tenker jo at det å gå, jeg skjønner veldig godt at det kommer private initiativ, det er ikke vanskelig å forstå. Men du liker det ikke. Men jeg vil allikevel ikke prioritere det. God. Jeg har gått på den offentlige skolen i hele mitt liv, og er veldig glad i den offentlige skolen, og ønsker for dere å bygge en ny, tidsmessige, store skole i nærheten av idrettsanlegger. De private skolene er et supplement, men det blir aldri ryggraden i den skolen i samfunnet. Og jeg håper for åkres en del at en ny, stor, flotte skole skal la seg realisere inn forbi, ikke på lang tid, og at det blir ryggraden i åkres skolen. Det var forresten blitt nevnt, Arne Farkingstad, jeg husker ikke hvem som sa det, men at ja, en vet jo hva kommerlige forhold kulturskolen har og sånt. At kulturskolen burde også gått inn i en ny åkres skole ved siden av hallen der, for å lette finansieringen. Jeg vet ikke om det er noe dere i FAU har ivret for å få dette til? Jeg har ikke jobbet mye med det, men det høres jo fornuftig ut. For en kulturskole, det er det jo bruk for. Så det, jeg kan jo forstå politikerne som har mye på tapetet, og det er vanskelig å velge, men det er jo deres jobb. Politikk er jo fordeling av goder. Og vi på Okra vil ha en skole her, og de på VA vil ha skole der. Og de som har barn i kulturskolen, det har jeg, vil ha det jo. Men på et eller annet tidspunkt så må du velge, og du må prioritere, du må sette årstall, og du må ta en beslutning, og så blir det gjort, og så setter vi i gang. Så det er en krevende exercise, og alle honnør til politikerne som prøver det, men det er klart, jeg jobber jo for min sak og har mitt syn. Ja, vi skal snart slippe til salen, Mannes, du ville ha ordet. Ja, vi snakker om... Hallo. Det snakker om OPS her. Vi tenker jo at det er en litt kortsiktig, det er mest som pisser i bukser for hele varmen. Det er bedre å bruke pengene på noe du faktisk kan beholde selv, i stedet for at du skal lege ikke noen andre, sånn at de tjener penger på dette her. Det var det jeg ville si om det. Det var det du ville si om det. Gård, kort. Det er viktig å si at de modulskolene, det er ikke OPS, det er 100% kommunalt eide skoler, men som er billigere og forhåndstegnte og prosjekterte i forhold til en arkitektnisk skole. Ja, jeg hørte vel rykter om, hvis jeg finner de papirene mine her, at skal vi se, det var Danielsen som har planer om nye skole. Nå finner jeg jo ikke det. Husker du det, Arne? Jeg vet ikke om det var du som sa det til meg. 180 elever, og så skulle han koste 80 millioner å bygge, eller noe sånt som det? Ja, men det var modulskole. Grenau, kan du si noe om det? Ja, jeg har hørt det samme som du sier nå. Ja, men høres ikke det lurt ut å bygge noe langt billigere? Får du 2-3 skoler i stedet for en svær, gedigen, råflotte Kopparegg-skole? Det er det vi må se på. Men det er for sent i forhold til Kopparegg? Kopparegg er det for sent. Du ville si noe her, Arne? Jeg skulle bare
egentlig kommentere det at han FAU-sjefen her borte han klager litt på at jeg drog en rikspolitikk i stad, men nå sitter jo alle sammen her og forteller at det ene med det andre er et problem. Kulturhuset er et problem for økonomien, eldreomsorgen er et problem som kommer i økonomien, og vi skal ikke sette skolene opp mot hverandre, men så skal vi sette alt annet opp imot de. Og det viser jo bare at det faktisk er et problem i kommuneøkonomien at man blir sittende og filer og prioriterer når alle vet at kulturen trenger et hus. Alle vet at skolene trengs, men det er ikke rom for det, så en må bite hverandre i revet hele veien, og så late som om en skal være uvenner for å få til det en vil. Og da er det noe galt i kommunefinansieringen. Kort, Gård. Ja, kommuneøkonomien de siste årene har aldri vært bedre. Men, en ser ja, men da er det ikke noe problem, da. La meg få fullføre det, da. En ser at samfunnsstrukturen endrer seg, og med det så må en også bygge nye bygg og andre ting, på grunn av gårdsdagens synder. Sånt er det bare. Det gjelder innenfor sykehjem, innenfor mange ting, at ting går ut på dato, og så må du begynne på nytt. Eller sånt koster penger. Ja, nå snakker vi en del om investeringen og investeringstrykket på å bygge en ny skole, og det er klart at vi som sitter her har et stort ansvar for å få mest mulig skole for de offentlige midlene vi legger inn i dette. Men la det også være sagt at en skole i Kobbervik som skal koste 426 millioner kroner. Det skal være en skole som skal ha plass til 700 elever, bli en av Norges største grunnskoler. Og hvis vi deler investeringen på antall hover, så blir det overkommeligt i forhold til kvadratmeterpris. Så jeg håper at vi skal ikke bygge dyrere enn det vi må, men når vi bygger på Åkra og når vi bygger på Vea, så skal vi bygge skikkelig, vi skal bygge for fremtiden. Og skolene nå har et helt annet perspektiv enn da de hadde når jeg gikk. For da var det en plass hvor du ble undervist. I dag skal en skole ha fasiliteter for at du kan ha kunnskapsinnhenting, så det er helt andre innhold i skolen. Og så vil jeg også si at de skolene vi bygger nå, det skal være et kultursenter. Det betyr ikke at det skal ha en storscene, men det skal være en plass hvor folk kan treffes på ettermiddag, og i kveldstid og i helger, hvor vi kan ha aktivitet. Og det skal være en flerbrukshall som ligger til rette for dette. Og flerbrukshallen, den vil være klar nå i løpet av våren, så nå er det skolen som mangler i dette tilfellet. Ja. Så vi skal ikke spare oss til fant, men vi skal ha mest mulig skole for de offentlige midlene vi setter inn i det. Ok, vi kommer ikke videre her. Dere har forhåpentligvis fått et bilde av hva den enkelte parti står for i denne saken, så får dere velge å stemme ut fra det. Tusen takk for oppmøtet, og ha en fortsatt flott kveld.